Nansen-skolen på Lillehammer. Jeg sitter på biblioteket her nå. Det er en gammel og ærverdig skole i en nydelig gammel murvilla som ligger på Lillehammer med utsikt over Mjøsa. Her fra biblioteket så kan vi faktisk se Mjøsa. I dag er det en solskinnsdag, som det jo så ofte er på Lillehammer. Og bakgrunnen min er at jeg er filosof. Og det er faktisk en ganske vanlig yrkesgruppe her på Nansen-skolen. Fordi Nansen-skolen ikke bare er en vanlig folkehøyskole, men både en folkehøyskole og et humanistisk akademi. Vårt fulle navn er Nansen-skolen, Norsk Humanistisk Akademi. Og jeg kan jo forklare både litt om bakgrunnen for skolen og navnet. Noen spør, var Fridtjof Nansen med på å skape Nansen-skolen? Og det var han ikke. Han var død da Nansen-skolen ble grunnlagt. Han døde i 1930, og Nansen-skolen ble åpnet i 1938. Sånn at man ba familien hans om å få lov til å bruke navnet. De fleste nordmenn kjenner Nansen som den som gikk over Grønland på ski, og den som prøvde å finne Nordpolen, og som var en sånn hardhaus, og god til å gå på ski og til å lete i arktiske områder. Men det er ikke derfor Nansen-skolen heter Nansen-skolen. Det er fordi han var en helt utrolig person når det gjaldt å hjelpe folk i nød. Hans humanitære bidrag, hans arbeid for fred, er det som har gjort at skolen har fått sitt navn. Fridtjof Nansen fikk tidlig på 1920-tallet Nobels fredspris for sitt arbeid. Han var FNs første høykommissær for flyktninger, eller nei, det het ikke FN den gang. Det het League of Nations på engelsk, Folkeforbundet på norsk. Og Nansen fikk det helt utrolig store oppdraget av å hjelpe krigsflyktninger hjem etter Første verdenskrig. Der var det hundretusenvis av flyktninger som ikke kunne komme hjem til sine gamle hjemland, hvor han ble satt til å lede arbeidet med å få dem hjem. Og helt utrolig så lyktes han med det. Jeg tror ikke det er alminnelig kjent at han lyktes med det i en sånn grad at hundretusenvis av mennesker kom hjem. I dette arbeidet så skapte Nansen noe som ingen andre privatpersoner i verden noen gang har gjort. Han fikk utstedt et privat pass. Nansen-passet heter det. Og 53 land i verden tok imot flyktninger som hadde det Nansen-passet. Og i dag finnes det mange familier i verden som har dette Nansen-passet som et kjært minne om en, kanskje en oldemor eller oldefar som for eksempel kom til Kanada eller USA eller et annet land etter å ha sittet fast i et område liksom mellom disse krigførende partene etter Første verdenskrig. Så 450 000 mennesker, nesten en halv million mennesker, ble reddet av Nansen-passet. Og så kan man spørre seg, hvordan kunne han gjøre det? Jo, han kunne gjøre det fordi han var verdensberømt på det tidspunktet, både som polarforsker og som en fantastisk eventyr, må man vel si. Men han hadde jo også vært både politiker og diplomat. Nansen var den første norske diplomat, ambassadør i London, vår viktigste partner, etter at Norge ble fritt fra Sverige i 1905. Og han var berømt i hele verden for bragdene sine. Dette å ha gått over Grønland, og dette å ha seilt nesten helt opp til Nordpolen, og overvintret der, sammen med Hjalmar Johansen, spiste 18 isbjørner mens han lå der, og det er en fantastisk sånn eventyrhistorie. Han var liksom larger than life, større enn livet selv, Nansen. Men de største oppgavene, de lyktes han å gjøre for å hjelpe folk i nød. Flyktningene etter Første verdenskrig, og siden folk som led under hungersnøden i Ukraina og Volga-området tidlig på 1920-tallet, 1921, 22, 23, der hjalp han også. Det sies at Nansen skal ha hjulpet nesten 7 millioner mennesker i Ukraina å overleve under den hungersnøden som ble skapt av det kommunistiske regimet den gangen, fordi de var ute etter og dempe, hva skal man si, de privateiende bøndenes makt i Ukraina. Det sies at Nansen reddet 6 millioner barns liv den gangen, og 1 million voksne. Og jeg har selv vært på reise i Ukraina og hørt hvordan man i dag fremdeles minnes dette. Han hadde også en lignende stor
oppgaven når det gjaldt armenerne som ble jaget på flukt, også i tilknytning til Første verdenskrig. Og han hadde en oppgave i relasjonen mellom Hellas og Tyrkia, hvor det skjedde nærmest en folkeforflytning. Det kan man mene mye om, men det korte av det lange er at Nansen var et eksempel for oss alle. En stor humanist som derfor var et naturlig navn å velge når stifteren av Nansen-skolen skulle grunnlegge Nansen-skolen, Norsk Humanistisk Akademi. Nansen var også agnostiker, altså han var ikke knyttet til noen form for religion, og det gjorde at disse to kristne humanistene, Schjelderup og Wyller, som dannet Nansen-skolen, de ønsket ikke at Nansen-skolen skulle være liksom en kristen institusjon. De ville at folk med alle typer religiøs bakgrunn, hvor de nå enn kom fra, skulle føle seg hjemme på Nansen-skolen, og at dialog skulle være det viktigste her. At man kunne møtes og snakke sammen, selv om man hadde forskjellige livsanskuelser, forskjellige synspunkter, og det har vi forsøkt å holde åpent. Som rektor her på skolen, så føler jeg at mye av min oppgave er å løfte arven etter stifterne. Wyller og Schjelderup, som grunnla Nansen-skolen, fordi de ønsket å ha en skole hvor man kunne dyrke frem de humanistiske verdiene, tradisjonene. Da skolen ble dannet på slutten av 30-tallet, så var det jo selvsagt en bølge av totalitære ideologier i Europa. Man kan jo bare tenke på Hitlers Tyskland og Mussolinis Italia, for den del Stalins Russland. Det å være humanist den gangen føltes nok som at man var en truet minoritet, og Wyller og Schjelderup ønsket å danne en skole hvor man skulle legge vekt på det gode i europeisk kultur, på filosofi, historien, på kunsten, på litteraturen, på omtanken for andre mennesker, ja, for det man ville kunne kalle nestekjærlighet i kristen tradisjon. Men nestekjærlighet er jo ikke noe eget for kristendommen, det finnes jo i de andre tradisjonene også, andre religioner. Og her på stedet har man laget både religionsdialog og dialog mellom mennesker som for eksempel har ligget i krig med hverandre, og hvor krigens skillelinjer kan ha vært religiøse eller nasjonale. Det spiller ikke så stor rolle. Her kan man i alle fall forsøke å snakke sammen, også selv om man er fryktelig uenig, både om historien og for den del religion eller tradisjon. Vi er en folkehøyskole på den måten at de som kommer her, de fleste er unge mennesker, de fleste kommer fra Norge, de fleste gikk ut av videregående året før, men det er også plass til voksne mennesker. Jeg tror vi er den eneste folkehøyskole i Norge som er åpent for folk i alle aldersgrupper, og for den del fra norsk, hvor som helst i verden, hvis man bare kan snakke norsk. For foreløpig i alle fall er språket vårt her, forelesningsspråket, språket vi snakker sammen på, det er norsk. Unntatt når vi har internasjonal sommerskole eller internasjonale kurs om sommeren, da er det jo tradisjonelt engelsk som er fellesspråket. Vi har tre linjer på skolen nå, og det har vi hatt i ganske mange år. Den store linja heter linja for filosofi, litteratur og politikk, og det er den største linja, der er det sånn rundt 40 deltakere. Så har vi en linje for skrivekunst, og en linje for visuell kunst. Og de har sånn 15-16 deltakere. Men alle blir kjent med hverandre, fordi vi har fellesfag som alle elever er med på. Vi har internasjonal politikk, sikkerhets- og fredspolitikk. Vi har filosofihistorie, og vi har kunsthistorie. Og vi mener at de tre fagene, de er på en måte sentrale dannelsesfag. Klassiske dannelsesfag, som det er bra for alle som ønsker å bli orientert om verden og ha på en måte sitt eget lille vokabular, kultur og kulturhistoriske og politiske vokabular, og være ute på de fagene. Så der er alle sammen med i storsalen. Ellers i uka så er linjene delt opp i linjefagene sine. Det er på visuell kunst, så er man i det store, fine atelieret med vinduer ut mot Mjøsa med masse lys inn, hvor man for eksempel en uke maler, en annen uke driver med skulptur, fotograferer, lager video. Og de som underviser der er alle sammen kunstnere selv.
Cyanotypi, det en gammel fototeknikk hvor man blander salter som gjør at man på en måte lager et fotopapir, og så kan man manipulere det på forskjellige måter. Så det undervisning på veldig høyt kunstnerisk nivå, samtidig som det en folkehøyskole. Det lov å prøve og feile, og man behøver overhovedet ikke å være kunstner for å komme inn. Man må gjerne være veldig interessert i kunst. Og det samme med skrivekunst. Der jobber man med forskjellige uttrykk. Med novellen, med essayet. Man kan prøve å skrive dramatikk. Noen skriver jo for eksempel en bok ved siden av. Vi har hatt mange elever som har skrevet en bok mens de gikk på danseskolen, og har fått den utgitt etterpå. Men man kan også bare gå der fordi man liker å skrive dikt, for eksempel, og ønsker å sitte i en gruppe, jobbe sammen og få innspill fra gode lærekrefter. Også der kommer det forfattere på besøk og snakker med elevene. Og på den store linja, filosofi, litteratur og politikk, så sier det seg jo at det de temaene som hovedtemaer i både linjefagene og valgfagene. Det legges vekt på politisk tenkning, men også på for eksempel litteraturfag, som vi har vårt eget fag for Tolkien, vi har miljøfag, vi har russisk. Og «slyšet» betyr å høre. Høre på og høre. Det to forskjellige ting. Så dette fire verb som vi skal jobbe med i dag. Vi skal prøve å lage setninger. Vi litt sånn en eksotisk fugl i det norske folkehøyskolelandskapet, fordi vi legger så mye vekt på akademiet, at disse fellesfagene skal ha en høy akademisk standard, samtidig som det ikke på noen måte skal peke hen imot at man skal opp til eksamen eller testes. Det ingen eksamen her. Det ingen tester. Men vi har to uker hvor man får jobbe fritt med oppgaver, og hvor man i samsvar med sin veileder kan finne akkurat det man har lyst til og snakke om det. Det blir ikke bedømt liksom, på noen skala, men man snakker med sin lærer om hva den beste veien til å få en fin oppgave ut av dette. Fin ut fra hva den som skriver det ønsker seg. Så dette en gammeldags og frihetlig skole, hvor vi ikke har noe fast pensum. Det dannes av at hver lærer underviser i det de synes mest interessant og mest og viktigst kanskje for de elevene som de underviser. Og det behøver ikke å være det samme fra år til år. Jeg underviser blant annet i kunsthistorie, og der prøver jeg å variere det litt, også for min egen skyld, fordi det så mye hyggeligere å legge frem ting man nettopp liksom har kommet på over og har tenkt på, når man legger det frem for elevene. Da skolen ble startet, så var det bare én linje her. Alle gikk på den samme linjen, og det var litt færre elever. Jeg lurer på om det ikke var sånn noen av 30, og den gangen bodde man heller ikke på skolen. Det var ikke noe internat, man bodde på hybel ute i byen. Men tidlig på 70-tallet ble det bygget et internat, som ble pusset opp en god del av det i fjor, hvor de fleste av elevene våre bor. De som ikke bor hjemme, for eksempel kommer fra Lillehammer, eller har funnet seg en hybel her. Så det betyr man blir jo så godt kjent med hverandre. Det sånn et koselig miljø hvor alle snakker sammen på kryss og tvers. I mange år har vi hatt disse tre linjene nå, som jeg nevnte. Men fra høsten av så prøver vi oss med litt flere linjer. Vi har delt opp den store linja filosofi, litteratur og politikk i mindre biter. Vi har en linje for litteratur og idehistorie, en for politikk og filosofi, og en internasjonal linje. Disse linjene akkurat i støpeskjeen nå. Vi har enda ikke lagt planen for hvordan vi skal sette opp hverken timeplanen eller helt fagene, men vi vet at vi kommer til å bygge ut bare mer av det som særlig Nansen-skoleaktig. Så alt dette ligger i støpeskjeen. Vi kommer til å snakke sammen om det over sommeren, men jeg i hvert fall helt sikker på at vårt øst-vest-fokus, som vi har hatt her i alle år, det kommer til å bli veldig sterkt videreført, for eksempel på den internasjonale linja. Og de elevene som skal gå der, de kommer til å snakke norsk seg imellom her. Men jeg håper veldig sterkt at vi kan bruke noen av de mange elevene vi på Nansen-skolen har hatt fra andre land, som norskspråklige. Det jo fra både Russland og Ukraina og Aserbaidsjan og Armenia, fra Serbia, fra andre land på Balkan. Jeg kan nevne en lang rekke navn at disse
kan vi kanskje få snakket med? Liksom, man kan jo gjøre det på Zoom eller invitere dem hit, sånn at vi kan få verden ordentlig med når vi skal snakke om internasjonal politikk. Men Nansenskolen ligger altså på Lillehammer. Og man kunne jo tro at vi hadde lagt Nansenskolen her fordi Nansen var så flink til å gå på ski. For ingen steder i Norge er det vel så fint å gå på ski som på Lillehammer. Vi har Sjusjøen i nærheten, og elevene som går her er ofte med seg ski og blir tatt med på skiturer. Noen i personalet her, når de har tilsyn, så er de gjerne med ute og gå på ski. Eller man kan bare stavre seg rundt huset hvis man ikke er noe særlig glad i å gå på ski, bare har lyst til å prøve skiføre. Lillehammer er en veldig hyggelig småby. Akkurat passe stort at hvis du trenger noe, kan du bare gå en liten tur i Storgata og finne det. Altså helt usedvanlig i Norge, fordi det er en så fin bebyggelse, fin gammel bebyggelse som er blitt tatt hånd om. Det er ikke sånn kjøpesenternes Eldorado, som så mange norske småbyer dessverre er blitt. Her har man tatt vare på både den trehusbebyggelse som er nydelig, som ligger rett rundt Nansenskolen, og hovedgata vår, Storgata og Kirkegata, som ser ut nesten som de ville ha gjort for 100 år siden. Litt oppgradert, med hyggelige små butikker og kaféer, men koselig på en gammeldags måte. Vi har også uker i løpet av året hvor vi bare blåser i den gamle timeplanen vår og hygger oss med å gjøre andre ting. For eksempel er det en helt fantastisk uke vi kaller vinterdager. Det er ofte i januar-februar, og da er hele skolen ute og lager ting i snø. Og hagen vår er jo vakker både sommer som vinter. Ligger der mot Mjøsa, og om vinteren er det et eventyrrike i snø. Da blir elevene delt opp i små grupper og kan bygge skulpturer i snø og is. Det gjør man gjennom uka. Jeg har sett de nydeligste skulpturer. En kjempestor kinesisk drage, for eksempel, som man kunne sitte inni, som var så flott, og som jeg tok bilde av en kinesisk-koreansk delegasjon inni. De ble mektig imponert. Vi har hatt kopier av de egyptiske pyramidene. Vi har hatt greske skulpturer. Vi har hatt hobbiter og Tolkiens univers. Vi har hatt abstrakte skulpturer. Ja, det finnes mengder av ting vi har hatt ute i hagen vår som har sett så vakkert ut. Laget enten i snø eller i is, hvor elevene har jobbet sammen med lærerne om å få til et slags snøens eventyrrike utenfor skolen. Og når uka er over, så pleier vi alltid å vente til skumringen, sette fakler ut, fordi fakler en vinternatt som er sånn litt blå, helt eventyrlig fint. Så pleier vi å ha omvisning, hvor hver gruppe forteller hva de laget, og kanskje er det noen som leser et dikt i dagens anledning, så går man inn og spiser noe koselig, og sitter ved peisestua. Det er som stjernestunder her. Vi har også hvert år en filosofiuke, hvor elever i videregående skole som har filosofi og historie som fag, kan komme hit og liksom smake på Nansenskolen. Da kan man være her en dag og kose seg og høre foredrag og snakke med andre som har filosofi og historie som interesser. Og vi er veldig glade for å lage dette sammen med Foreningen for filosofilærere i Norge. Det er et årvisst engasjement som vi setter stor pris på. Vi har også en årlig bokuke, hvor det kommer store forfattere hit, og hvor de snakker med elevene, og hvor vi også slipper folk fra byen inn. Det vil si, det gjør vi vanligvis. I år har vi vært forsiktige på grunn av pandemien, men vi håper snart igjen å åpne dørene. For vi pleier også å ha åpne kveldsmøter med temaer fra politikk og litteratur og filosofi, hvor folk fra byen kommer hit for å være med på det som skjer. Det koster ingenting, det er bare veldig hyggelig. Noen kjenner kanskje til Norsk litteraturfestival, som arrangeres på Lillehammer hvert år i mai. Da kommer det svært mange forfattere fra hele verden. Det er ofte et tema, ikke sant? At det enten handler om kanskje fransk litteratur et år, eller østlig, japansk, kinesisk. Det varierer fra år til år. Men det er alltid veldig høy kvalitet, massevis av gode forfattere, og et høyt antall deltakere. Det bor 28 000 mennesker på Lillehammer, og jeg lurer på om ikke litteraturfestivalen har noe sånn som 25 000 deltakere, for det strømmer til, hotellene er fulle, og det er som en litt sånn folkefest i gatene. Da er det veldig vanlig at våre elever kommer tilbake og deltar som assistenter, får være med gratis mot å gi en liten hånd med arrangementene. Utrolig hyggelig å se gamle elever igjen, og de får jo en litt sånn stor uke for å være med på det.
Og så har vi alltid hvert år da hagefest ute i hagen her på Nansenskolen. Og ofte er det fint vær, og da blir det servert et lite glass vin, og man kan hygge seg, flanere rundt i hagen og høre noen forfattere lese opp og snakke med andre litteraturinteresserte. Og selve litteraturfestivalen, som er den største i Norden, har også sitt utspring her på Nansenskolen. Det startet på 90-tallet ved at Nansenskolen laget Sigrid Undset-dagene ved en av våre tidligere lærere. Og så vokste det, så nå er det på en måte en baby som har vokst seg kjempestor. Den drives selvstendig, men Nansenskolen er fremdeles en av samarbeidspartnerne. Det er vi veldig glade for. Vi er glade for at Lillehammer er en litteraturens by. Den anerkjennelsen har vi også fått fra UNESCO. Lillehammer er en UNESCO-litteraturby, i likhet med andre byer kjent for litteratur, som for eksempel Dublin. Ja, behøver ikke å si mer om det. Det er vel åpenbart at det er et gullstempel for Lillehammer. Og Sigrid Undset, vår Nobelprisvinner, hadde jo sitt hjem her på Lillehammer, Bjerkebekk, som er åpent for besøkende, og hvor vi ofte tar elevene våre med opp. Vi har Aulestad, gården hvor Bjørnstjerne Bjørnson bodde og diktet, en fantastisk sted som også er åpent for publikum. Han flyttet jo rett og slett og kjøpte seg en gård i Gudbrandsdalen, fordi han gjerne ville være nær den folkehøyskolen som lå på Gausdal, som heter Vonheim, som ikke eksisterer lenger. Men det viser at folkehøyskoler var et sted for kulturell blomstring den gang Bjørnstjerne Bjørnson levde. Det er jo et nordisk særfenomen, folkehøyskolene. Og så viktig var det for ham, denne store nasjonalforfatter, med sitt internasjonale engasjement, at han gjerne ville bo nær en folkehøyskole. Som jeg sa, så har vi mange akademiske fag her, men det betyr ikke at man ikke kan drive sport. Fordi skolen er så heldig å ha en stor idrettsplass rett i nærheten. Der er det fotballbane, der kan man stå på skateboard, man kan spille boccia. Det er masse muligheter der, og delvis så har vi en lærer som er opptatt av ballspill og arrangerer det, men man kan jo også bare ta med en ball og spille ball der om sommeren, eller gå på skøyter der om vinteren. Så idrett kan man absolutt drive. Og elevene som går hos oss, de blir oppfordret veldig sterkt til å lage egne arrangementer, for eksempel på 1. mai. Og det gjør de for eksempel på 8. mars, hvor de lager en markering av kvinnedagen. Så vi er veldig stolte av at elevene våre er så aktive, finner på så mye moro. Så hvert år blir vi overrasket over hva man har funnet på. Her på Nansenskolen er vi så heldige at vi har vårt eget kor. Og vi skal synge gamle sanger om igjen. Det blir ledet av en av våre lærere, og hvert år er det jo litt forskjellig hvor stort det er og hvor mange som er med. Men det som ikke varierer er at når vi har høytidsdager, skoleavslutning før jul eller sommeren, så synger Nansenkoret. Litt forskjellige repertoarer, men forbløffende vakkert. Og der kan folk som ikke har sunget før også være med. Det er et kor som er for moro skyld, men som er utrolig hyggelig å høre på. Når man går på Nansenskolen, så er det selvsagt også ganske mye fritid. Og om våren og høsten, så kan man sitte ute i hagen og kose seg og kikke ut over Mjøsa. Når det er litt kaldt, kan man tenne i en bålpanne og for eksempel grille noen pølser. Og det er det alltid hyggelig å se at elevene koser seg med. Jeg vil si at her på Nansenskolen så er man velkommen til å komme og være sammen med andre som også er interesserte i fag som litteratur og kunst og filosofi og politikk. Når man går på videregående skole kan man bli veldig sliten av eksamenspresset der, og man kan nesten glemme litt om gleden med fagene.
Men her på skolen så ønsker vi veldig sterkt at det skal være glede knyttet til å lære de fagene vi underviser i. Og at de som kommer her, som kanskje noen ganger har følt seg litt ensomme der de har vært, fordi de har vært opptatt av disse fagene, finner gode venner å diskutere sammen med. Og vi vet at det blir diskutert veldig mye i de koselige sofaene her etter skoletid. Og jeg tror den diskusjonen, den slutter aldri. Her finner folk venner for livet, så at den diskusjonen som settes i gang på Nansenskolen, den er det mitt inntrykk at den fortsetter resten av livet. Når du en gang kommer neste sommer, skal jeg atter være her. Og vi skal synge gamle sanger om igjen. Når du en